Fica. Ok. Så vi har fått en buddy box. Och vi ska till att öppna den. I gas, Trixie. Och vi har mine i kärle. Vad kan det vara? Inne här. Ja. Uff, uff. Så är det guff. My mia. Så kikker vi litt. Det kan du vel lukte. Ok, det er sånn beefstick. Og så har vi lammekød i tarm. Hvilket hun nok godt kan gi. Så har du jo sånne dental 2 i 1 sticks. Ja, både for å være ren, og så tar du orden på plakk. Så har vi en sånn en. Treaties Bites. Og det er vist med lever. Kan jeg se inni der. Og så har vi det mest interessante her. Og den vet jeg på forhånd, hun kan godt li. Hun elsker sånn noe. Nå har vi så ikke li en saks her, så den vil li. Nå skal jeg ta bare efter. Men vi har Mia. Vi har Mia. Se. Se. Tar du oss noe? De skal komme godt i bo, de vi har gått. Hun elsker li. Og er det Mia? Er det Mia? Er det Mia? Yeah, turkey. Right. Hva står det? Top seller for learning. BIF approved. Ok, så det er noe med kalkon. Og så er boksen tom. Så det var denne måneds unboxing av Buddy Box. Og hva sier Trixie? Skal vi se hva Trixie sier? Vi tar litt den lille her. Kom her. Sitt. Sitt. Ja. Hva gjør vi så nå? Kus og glem. Og lien der da. Glem. Tyktig. Samme godt på et stykke. Vær så god. Så. Tusen takk. Vi er fornøyde.